Yo, Filmfrosk her! Spooktober er i gang. Den beste tida av året, vil noen si. For finnes det egentlig noe bedre å gjøre enn å se på skrekkfilmer på sene høstkvelder? Diskusjonen har gått i århundrer, og svaret får du nå. Nei, det er det koseligste som finnes. Faktisk så er det like koselig som å se skrekkfilmer nesten alltid, men det er hakket mer koselig i oktober. Her er rett og slett noen korte anmeldelser av en rekke skrekkfilmer i ingen spesiell rekkefølge. La oss starte. The First Omen. Historien om hvordan hele djevelunge-greia begynte. Veldig god start. Den første halvtimen bare blåste forbi, og så dablet dessverre litt av. Noen kule skrekkting i starten, men for lite. Men koselig nonnestemning, ja. 6 av 10. Sting. Edderkoppskrekk med store edderkopper. Jeg likte pacinga godt. Jeg likte egentlig filmen ganske godt også. Den her har jeg lyst til å se igjen. Og ja, sorry, jeg har ikke så mye mer å si, men jeg så at den var på en strømmetjeneste, så det er lett å få sett den. Husker ikke hvilken da, men det finner du selv. 7 av 10. In a violent nature. En slasher sett fra morderens perspektiv. Ganske original med andre ord. Noen kule kills, litt gory. Den her tar seg tid. Det er for eksempel noen lange scener med at morderen egentlig bare går fra liksom et sted til et annet. Men jeg bare likte det. Det var sånn, jeg vet ikke helt hvorfor, det var litt sånn nesten meditativt, eller hva du kaller det. Kanskje? 7 av 10. Baghead. En dame arver en pub med en spesiell hemmelighet i kjelleren. En skrekkfilm med en litt annerledes handling. Ikke så lett å sette i bås, kanskje. Rett og slett litt original. Jeg vil ikke spoile noe særlig, men jeg synes denne var underholdende. Selv om det ikke er noe storbudsjettfilm. Hvis du finner den, kan du sjekke den ut. 7 av 10. Tarot. Eller Tarot. Tarot? Du vet, sånne synske kort hvertfall. Dette er vel en slags sånn Final Destination slash The Ring slash teen-aktig greie film. Der de dør en etter en, liksom. Bare med tarotkort. Denne var liksom bare helt grei. Det var sånn, det er sånn film som, ja, som er bare grei. Kanskje en perfekt film til et pyjamasparty? By the way, unge folk, har dere fortsatt pyjamaspartier? Er det en ting? Var det noen gang en ting? Eller har jeg bare sett på film? Høres koselig ut hvertfall. Jeg ga den her 6 av 10. Fordi den er liksom, ja, 6 av 10 er egentlig min midt på treet da. Eller litt over midt på treet. Jeg gir alt for mange 6 av 10. Oddity! Eller Oddity! Veldig vanskelig å uttale den her uten å høres bare rar ut, men Oddity. Irsk skrekkfilm om en søster som prøver å finne ut hva som skjedde med sin søster som ble drept. Noe hun prøver å finne ut i det huset det skjedde. Dette er en litt hjemsøkt hus, litt mysterie, nøktern og rolig film som fortsatt er underholdende. Ikke det høyeste budsjettet, men liksom, jeg vet ikke helt hvorfor, men jeg bare likte vel stemningen eller noe sånt. En fyr her som har litt creepy utseende, godt spilt, godt regissert. Men ganske stille. Kanskje ikke en pyjamaspartyfilm det her da. 7 av 10. Late Night with the Devil. Et talkshow med en uvanlig gjest på 70-tallet. Det er kult med filmer som er laget for å se ut som de er gamle, og den her nailer 70-tallsstemninga og looken. Jeg liker den hovedrollefyren. Han ser litt rar ut. Litt sånn, du husker han liksom. Lenge lurer du på, er det sant, er det ikke sant? Men jeg var ikke superfan av hvordan filmen tok veldig av mot slutten. Altså, jeg liker det voldsomt, men det bare, jeg skulle ønske at de gjorde det litt mer subtilt, kanskje. Men kul idé og bra gjennomføring. Men fortsatt, jeg hadde litt hype til den, svarte ikke helt til forventningene. 6 av 10. Lisa Frankenstein. En slags Frankenstein-variant. Kjærlighetshistorie, coming of rage, som de kaller det. Likte ikke den her særlig godt. Den er veldig, den er for slapp. Det skjer liksom ikke så mye. Karakterene irriterte meg. Stusselig regi. 4 av 10. Og det rimte, så det må jo være sant. Night Swim. Den her likte jeg godt. En familie flytter inn i et hus, der det er et basseng med en, ja, spesiell hemmelighet der også. Du har A24 skrekkfilmene, og så har du sånne skrekkfilmer som det her. Litt mer sånn tacky på en måte, men i mitt skrekkfilmhjerte er det plass til begge. Jeg bare koste meg med den her, rett fra starten. Den her kaster ikke bort tida, bra pacing, litt sånn lettbeint, kanskje litt sånn tacky, vil noen muligens si. Et par scener ble litt in your face, som var sånn, ok, der så vi litt for mye. Men jeg lar det passere. Jeg synes IMDb-scoren på 4,7 er for lav. Alt for lav, egentlig. Jeg gir den her 7 av 10. Konferansen. Svensk slasher-aktig skrekk, med noen kule kills. Og komedie. Skrekk-komedie, det her. Med sånn quirky, svensk
komediegreier og litt sånne rare karakterer og sånn. Den underholdt meg. Her det også en karakter som ser litt snodig ut. Som spiller i den der Den blomstertid nu kommer, eller hva den heter. Jeg likte bare den her ganske godt. 7 av 10. Jeg elsker skrekkomedier da. Disquiet. En fyr våkner opp på et mystisk sykehus og vet av fader hva som har skjedd. Det creepy, det god pacing. Den her har 3,8 på IMDb. Jeg ga den 7 av 10. Jeg vet ikke hva. Mulig det bare var akkurat det jeg ville se akkurat der og da. Det han der Jonathan Rhys Meyers, som jeg liker egentlig litt. Jeg likte den i hvert fall. Det var ekle, kule ting som skjedde. Og ja, jeg bare koste meg rett og slett. Jeg tror vi tar en film til. Abigail. Kidnappingsfilm med en vri. Ganske underholdende. Gir den en 7 av 10. Ok, det tror jeg får holde for i dag. Det var en drøss med anmeldelser som jeg har hatt litt lyst til å snakke om, i hvert fall noen av de filmer. Har du sett noen av de her? Lyst til å se noen av dem? Give me a little comment. Ingen otterklubben da, det var litt synd. Men vi får se hva som skjer videre ut i måneden. Har du noen skrekkfilmer du vil at jeg skal snakke om, så kan du kommentere det nå. Nå vi i Spooktober. Prøv å lage ditt skrekkinnhold. Takk for at du så på. Ok, her mine patrons. Kule folk. Jeg tenker vi sier takk for nå.